av partisekretær Torkil, så, som dessverre ikke kunne være her på grunn av sykdom, så vil jeg ønske hjertelig velkommen til MDG sin partitime. Det er utrolig kjekt å se at noen har våget seg hit tross det mulige ekstremvare. Vi står sammen opp mot klimaendringene også i dag. Vårt format i år er flere korte innlegg, der vi prøver å vise frem bredden i det grønne prosjektet, som ikke er et isolert klima- og miljøspørsmål, men et helhetlig perspektiv som former hvordan vi ser på ulike politikkområder. Vi skal få med oss leder for havpolitisk utvalg, Herman Søndenå, nestleder Arild Hermstad, leder av Grønne studenter, Magnus Dybdahl, og Kristiansand folkevalgt, Marte Ulltveit-Mo. Jeg heter Katrine Nødtvedt. Jeg er byråd i Bergen for kultur, mangfold og likestilling, og talsperson for kultur og likestilling for partiet. Og jeg har fått æren av å åpne ballet i dag. Og siden vi er på selveste Sørlandet, så tenkte jeg skulle begynne med å snakke litt om Jesus. Jesus levde jo på en ganske annen tid og et annet sted, og hadde nok ikke noe forhold til hverken norsk politikk eller Miljøpartiet De Grønne. Ikke drakk han kaffelatte, ikke hadde han elsykkel, men det er jo likevel litt gøy å prøve å spekulere i hvilket parti Jesus ville krysset av for hvis han hadde gått til stemmeurnene her i Arendal om et års tid. I Bergens Tidende tidligere i sommer så var jeg og min medbyråd Tor Håkon Bakke ute og mente at Jesus så klart ville stemt MDG. Og jeg tenkte jeg skulle benytte anledningen i dag til å forklare litt mer hvorfor jeg mener det. På Jesus sin tid så var det ingen pride-parader, så vi vet ikke helt hvordan han stilte seg til det. Og selv om han ut fra dagens motebilde kanskje kledde seg litt kjønnskreativt med langt hår og kjortel, så er jeg usikker på om transpersoner er eksplisitt nevnt i noe av det han talte om. Men transpersoner har eksistert gjennom hele historien, og i vår tid blir de møtt med den samme typen ekskludering og stigmatisering som Jesus var kjent for å stå opp mot. Mens levekårene til homofile og lesbiske heldigvis har bedret seg i Norge, slik at vi på mange dimensjoner ikke kan se noen forskjell mellom de og majoritetsbefolkningen, så er situasjonen en helt annen for de som er trans og de som er bifil. Mens 9% av de av oss som identifiserer oss med vårt fødselskjønn har opplevd å bli fysisk overfalt de siste 5 årene, så tilsvarende tall for transpersoner 30%. Og flertallet av disse svarer at overfallet skjedde fordi man var trans. Det samme mønsteret ser vi for mobbing, trusler og seksuelle overgrep. Og ikke overraskende reflekteres det også i transpersoners psykiske helse. 1 av 3 transpersoner i Norge har forsøkt å ta sitt eget liv, noe som er over dobbelt så mye som for blant de av oss som ikke er trans. Og når man tenker over det, så er det jo utrolig rart at det skal være sånn. Hvorfor blir folk så utrolig provosert av at noen som er født med penis går i miniskjørt og bruker kvinnenavn? Det skader jo virkelig ingen andre. Men i vår tid, som i alle tider, ligger det til enkelte å ville forsvare tradisjonelle normer og rollemønstre. Konservative krefter har gjennom historien prøvd å gjøre boksene trange og fastlåste, fordi boksene har vært nyttige og nødvendige for å bevare privilegier hos makthavende grupper. Derfor mener jeg også at kvinnekampen har et felles mål med transkampen. Fordi kvinnekamp alltid har vært en kamp mot å bli definert basert på biologien vår. Historien er full av kvinner som har fått sine kjønnsorganer brukt mot seg fordi de brøt for normene for akseptabel oppførsel. Var man ikke gift? Ja, da var det på et tidspunkt fare for at livmoren ville begynne å vandre rundt i kroppen og kvele andre organer. Fordi den manglet den gode ekteskapelige sexen som den så inderlig krevde. Dette kan vi kanskje oppleve som hysterisk morsomt å tenke på i dag. Og da er det jo på sin plass å nevne at nettopp hysteri, diagnosen som ble brukt som en samlebetegnelse for de fleste problemer en kvinne kunne ha, kommer nettopp fra det greske ordet for livmor, hystera. Men heldigvis, i dag så er ikke det sånn at mennesker lenger nektes adgang til stemmerett, arbeid eller utdanning på grunn av en utilregnelig livmor. Men fortsatt pågår det en kamp for retten til selvbestemmelse i livsviktige spørsmål for både kvinner og transfolk som har abort og tilgang på kjønnsbekreftende behandling, både i Norge
og i resten av verden. Nå blir det kanskje å gå litt langt og påstå at Jesus ville vært for selvbestemt abort. Såpass skal jeg belite meg. Men Jesus var maktkritisk og systemkritisk og sto opp for de som samfunnet marginaliserte. Og jeg er stolt av å være med i et parti som gjør det samme. Enten det gjelder transfolk som opplever diskriminering basert på hvem de er, kvinner som fortsatt må kjempe for at vår helse og vår kroppslige autonomi skal tas på alvor, eller menn som dropper ut og blir levende på utsiden av samfunnet, eller folk som sliter med rus og blir møtt med straff, eller flyktninger som sitter med traumer fra krig, tortur eller overgrep, eller folk med funksjonsnedsettelser som ekskluderes fra arbeid, utdanning og samfunnsdebatten. For meg så henger det grønne engasjementet for de mest marginaliserte uløselig sammen med kampen mot klimakrise. Fordi i kriser vet vi hvem sine rettigheter som ryker først. Vi vet hvor mye menneskelig lidelse vi kan unngå hvis vi unngår å koke kloden. Men det krever at vi lar de medmenneskelige verdiene våre styre samfunnsutviklingen i en mye større grad enn i dag. Vi må bygge et arbeidsliv med mer plass til mennesker og livene de lever. Vi må bygge lokalsamfunn som gir rom til lek, kunst, natur og møteplasser for naboer, venner, familie og fremmede på tvers av bakgrunner og generasjoner. Vi må vri ressursbruken fra det materialistiske bruk- og kastsamfunnet til ta vare på, vær sammen, vær kreativ og opplev samfunnet. Vi må skape rom for mangfoldet blant oss. Og vi må hele tiden bære med oss den globale solidariteten, også i norsk politikk, der det så alt for lett blir fokus på hvordan vi skal sørge for at vår pengebinge vokser og vokser, i stedet for å investere ressursene til det beste for verden og oss alle. Så det trengs en enorm grønn og solidarisk kursendring. Derfor trengs Miljøpartiet De Grønne. Takk for meg. Heisan. Takk så for at så mange har tatt turen ut i regnværet for å høre på meg snakke om arbeidet vårt med havpolitikk. Mitt navn Herman Søndenå. Jeg jobber som vanlig som byrådssekretær for byutvikling i Oslo, men også studert fiskeri og havbruksvitenskap og akvakultur. Og det veldig gøy nå at partiet har sagt at havpolitikk en av områdene de skal satse på. Og det jo aldri et godt MDG-arrangement uten at noen snakker om noen rare organismer, så jeg tenkte å begynne med å snakke om det som fascinerer meg aller mest, nemlig maneter. Og det som med maneter jo, de har jo ikke noe hjerte, hjerne eller vanlig spisesystem, altså de spiser, kanskje gitt vannstråler, bæsjer ut av samme åpning, veldig rare skapninger. De kan jo også kverke eller bedøve et menneske bare med et stikk av tentaklen sin. Og disse nesten litt sånn utenomjordiske skapningene som pulserer rundt i havet, har jo også en annen artig egenskap. De har også vunnet Nobelprisen. Fordi krystallmaneter har jo et grønt protein som forskere har klart å isolere ut, som de har brukt for å spore spredning av HIV, Alzheimers og kreft. Dette har altså gjort at maneten har vunnet Nobelprisen to ganger, sikkert mer enn alle dere her til sammen, vil jeg tippe. Og det også viser at marin bioprospektering kan være med å redde liv. Så ja, jeg vil bare at dere skal reflektere på det neste gang dere banner til en brandmanet eller hytter neven til en sverm med glassmaneter før du skal bade. Selv den simpleste organisme kan være med å redde liv og gi verdiskapning, hvis vi tar vare på naturgrunnlaget vårt. De har også vært her i over 500 millioner år, og det finnes over 1000 ulike arter. Det gjør faktisk at maneten den mest suksessfulle arten på kloden, og de har jo også blitt de har jo også mat for skilpadder og delfiner, og vi så jo resultatet av det da denne nebbvalen ble skylt inn på land i Sotra og måtte bli avlivet fordi den hadde 30 plastposer i magen. Det ble vel forfulgt da folk begynte å stå opp mot plastforurensningen og prinsippet om at vi fortsatt bruker havet vårt som en søppelkasse. Selv om dette kravet har kommet, så ser vi jo nå regjering etter regjering fortsetter å bruke havet som søppelkasse. Fjorddeponier Norge ett av to land i verden som fortsatt holder på med det her. Vi sier ja nå, eller regjeringen sier ja
til at 250 millioner tonn med gruveavfall kan bli dumpet i Førdefjorden. Samtidig så har vi også andre fjorddeponier hvor det ligger titals millioner tonn som fylles opp med gruveslam. Det skal åpnes nå for utvinning av havbunnsmineraler, som innebærer at man må ha store havbulldosere og kverner, som kverner opp disse havmineralene, for å så la det bare bli liggende. Selv maneter som ikke har hjerne skjønner jo at dette er en hjernedød politikk å føre hvis vi skal fortsatt ha et livsgrunnlag for planeten og det marine næringslivet. Støre skrev i går i en kronikk at våre felles havområder er under press, og at vi trenger et nordisk samarbeid for å bedre miljøtilstanden til fjordsystemet. Man kan jo bli fristet til å tre på mannen en dykkemaske og trykke ansiktet hans, ikke det er ikke en drapsrussel, trykke det under vannet med dykkemaska på for å se konsekvensene av egen politikk. Vi i De Grønne er veldig opptatt av å legge til rett for økt sysselsetting og verdiskapning rundt omkring i landet. Det å si nei til gruveaktivitet og fjorddumping er å si ja til fiskeri, turisme og andre grønne næringer. Vi ser også at oppdrettsnæringen er en av næringene som også er med å bidra negativt til å fylle fjordene med drit. Derfor mener vi at å satse på lukket teknologi for å få mer av næringen, ja, og få mer av næringen inn i lukket teknologi, vil også bidra til økt aktivitet for verftindustri og leverandørindustrien, samtidig som vi også kan bruke slam og de andre næringsstoffene inn til biogass og andre næringer. Vi kommer også nå i havpolitisk utvalg til å jobbe videre med å fokusere på at sjøveien skal bli miljøveien. Vi ser utviklingen i maritim sektor har gått fra at man brukte seil, så brukte man damp, nå har det sett lite på forbrenningsmotoren, og hydrogen og ammoniak har kommet for fullt. Men det forutsetter at vi bruker offshore-kompetansen og utvikler det fra fornybare kilder. Og så blir vi av og til latterliggjort når vi også sier at vi skal satse på tareproduksjon og andre lavtrofiske arter. Nå har jeg skrevet en master om tareproduksjon selv, så her er jeg litt inhabil. Men det er altså allerede en milliard industri i Norge. Selv om andre politikere noen ganger flåse litt når vi nevner det som en av næringene. Og så nevnte jeg også dette med marin bioprospektering. Vi har store, verdifulle havområder i nord som gang på gang nå blir åpnet for økt oljeproduksjon. Dette frarøver oss mulighetene for å utforske disse områdene, for eksempel til å benytte de innenfor marin bioprospektering for å finne disse nye egenskapene i marine organismer som kan være med å redde liv. Dette er noe av det vi skal fokusere på fremover. Vi har vært med å flytte klimadebatten i en ny retning i 2007, da partiet var det første som koblet oljenæringen og klima sammen. Har vi klart å skifte det, og nå snakker alle om det, selv oljenæringen selv. Nå er neste steg å sette agendaen i havpolitikken, og det gleder meg til å få være med å gjøre. Takk for meg. Hallo, jeg heter Magnus Stuvdal og er leder av Grønne studenter nasjonalt. Å satse på studentene er å satse på framtiden. Framtidens utfordringer løses gjennom innovative, tverrfaglige og kompetente løsninger. Og jeg er glad for at MDG er et kunnskapsparti som tar framtiden på alvor. Studietiden er ikke som den en gang var. Etter å sitte inne alene i 2 år foran en skjerm, så viser nå de første funnene fra den nyeste SHoT-undersøkelsen, studentenes helse- og trivselsundersøkelse, som kom ut tidligere i dag, at 41% av studentene rapporterer at de har få eller ingen venner på studietiden sitt. Og blant dem som deltar i studentforeninga, så rapporterer 26% av studentene at de har få eller ingen venner på studietiden sitt. Og det er alvorlige tall. Tidligere tall har vist at nesten hver andre student sliter med psykiske, alvorlige helseplager. Og det vil vi ikke ha noe av. Vi vil gjennomføre et løft for studentene sin psykiske helse. Vi har økt statlige tilskudd til studentsamskipnadene, slik at det kan opprettes flere møteplasser for studenter,
og vi vil gi 40 millioner kroner til psykologtjenester for studenter, så flere kan få tilbud til å takle press, ensomhet og andre problemer. Studenter har ikke lenger tid til å få seg venner og, eller råd til å være student. Det er et stort problem. Heltidsstudenter som har studier som fulltidsjobb, de jobber utover det her på bekostning av tid til å studere og ha tid til å være menneske. Selvfølgelig så skal man ha muligheten til å kunne jobbe ved siden av for å spe på støtta og få nyttig arbeidserfaring hvis man ønsker det. Men det skal ikke være sånn at man ikke har et annet valg enn å bli tvunget til å jobbe 200% for å ha råd til smør på skiva. Tvungen arbeidstid går utover tida til å fokusere på studiet og være student. Ikke alle har muligheten til å få penger hjemmefra, og da er risikoen høyere for at man må droppe ut av studiet. Ifølge en utredning som er gjort av NSO, Norsk studentorganisasjon, så går studentene nesten 6000 kroner minus hver måned hvis de har vanlig studiestøtte. MDG vil heve studiestøtta til 1,5 ganger grunnbeløpet i folketrygden i året og fordelen over 12 måneder. I dag er studiestøtten på ca. 1,3 ganger grunnbeløpet i folketrygden. Og at vi binder studiestøtta til G, gjør at studiestøtta også følger prisutviklingen i samfunnet. Konsumprisindeksen har økt med 6,8% i år, men studiestøtten har bare økt med 2%. Så i realiteten har studentene mye mindre å rutte med i år etter år etter år. Mange studenter sliter også med å finne et sted å bo. Fremdeles i dag så står 10 000 studenter i kø for å få studentbolig. Det er stort behov for studentbolig, men det bygges for lite og det bygges for sakte. MDG ønsker at det skal bygges minst 3 000 studentboliger i året, frem til man får 20% dekningsgrad i landet. Og vi ønsker at det skal satses mer på å oppgradere de eksisterende studentboligene. Vi som samfunn trenger studentene sin kompetanse for å løse utfordringene vi står overfor. Vi trenger flere lærere og sykepleiere som ser hele mennesket, og som gjennom studietiden har hatt tett kontakt med praksisfeltet og aktuelle forskningsmiljøer. Vi trenger flere arbeidstagere som er med å omstille arbeidsplassen sin til å bli mer bærekraftig. Og det kan ikke skje raskt nok. For å få til et nullutslippssamfunn, så mener Grønne studenter at alle studieprogram skal få mer fokus på bærekraftig utdanning og et fremtidsrettet fokus. Og det bør opprettes flere bærekraftige studieprogram hvor studenter øver på tverrfaglighet, omstillingsdyktighet og innovasjon, slik at fremtidens arbeidskraft har kompetanse til å løse komplekse utfordringer. Vi vil også at det skal opprettes en finansieringsordning à la Klimasats. Klimasats er en ordning for kommuner og for fylkeskommuner som vil kutte utslipp av klimagasser og bidra til omstilling av lavutslippssamfunnet. Og vi ønsker en ordning der høyere utdanningsinstitusjoner og andre offentlige institusjoner kan få støtte fra staten til å søke om midler til klimatiltak. Så jeg håper at dere også ønsker å satse på fremtiden og satse på studentene. Takk. Har jeg lyd? Ja. Jeg heter Arild Harmstad. Jeg er nestleder i Miljøpartiet De Grønne. Jeg er veldig glad for at dere har tatt på dere regntøy og paraplyer og kan være her. Jeg hadde tenkt å snakke litt om en sak som er veldig viktig for Miljøpartiet De Grønne og har vært det lenge. Og det gjelder verdighet for de som ruser seg. Veldig mange år siden så tok vi til ordet for at folk som ruser seg, de trenger hjelp og ikke straff. Dette ble mange partier sin politikk for noen år siden. Særlig Høyre skiftet standpunkt
og gikk inn for en ekte rusreform hvor man skal slutte med straff for de som ruser seg på noe annet enn alkohol. Rusreformen førte til en stor debatt i Stortinget, og Høyre og Venstre fikk med seg KrF og FRP på å stemme for, først i regjering. Og så gikk FRP ut, og så mistet de på en måte flertallet, og var avhengig av Arbeiderpartiet for å få gjennom rusreformen. Dette er egentlig MDG-politikk, og har vært det så lenge jeg kan huske. Dessverre falt rusreformen i Stortinget. Debatten har likevel vært veldig, veldig opplysende og ført til en holdningsendring delvis i samfunnet. Og en av de tingene som har skjedd, det er jo at myndighetene, Riksadvokaten, som ser hvordan politiet fungerer, gikk gjennom praksisen i politiet. Hvordan behandler man og etterforsker man ruskriminalitet? Og ruskriminalitet er jo for så vidt to ting. Det er de kriminelle nettverkene som selger narkotika, som bør straffes og etterforskes. Men så er det også de som bruker rus. Det har jo vært forbudt, og det er fortsatt ulovlig. Men der har politiet brukt ulovlige maktmidler. De har ikke hatt lov til å gjøre så inngripende tiltak. For eksempel å ta mobil fra folk som har røykt hasj. For eksempel å gjøre husransakelser hjemme hos folk som har vært på en demonstrasjon for eksempel legalisering av cannabis. Dette er uforholdsmessige maktmidler som politiet har tatt i bruk, og som de nå har fått beskjed om å slutte med. Og det er veldig bra. Men det har vært mange ofre her. Det har vært mange mennesker som har vært utsatt for ting som de ikke burde vært utsatt for. Det kan være å bli strippet naken på politihuset, fordi de er mistenkt for kanskje å gå rundt med en brukerdose med narkotika. Det er ikke sånn vi bør behandle folk som trenger hjelp. Derfor så har vi bedt om en granskning av politiet. Hvorfor skjedde dette? Hvordan var det mulig at man brukte så uforholdsmessige maktmidler for å etterforske en sårbar gruppe sitt eget rusbruk? Og husk det at rusbruken i seg selv skader bare den som bruker rus. Så kan det være andre følgefeil, selvfølgelig. Det kan også være skade på familie, men det er akkurat det samme som andre ting man gjør i livene sine, som er lov. Så kan det ha ofre, men ofrene for overdreven alkoholbruk, de trenger også hjelp, på samme måte som overdreven narkotikabruk. Men man trenger ikke å straffe folk kun for det de driver med narkotika. Nå har dette nesten blitt politikk i Norge, fordi at domstolene har sagt at det er greit. Hvis du blir tatt for å røyke hasj eller sette et skudd med heroin, så får du ikke lenger straff. Mye tyder på at du ikke kommer til å få det, i hvert fall hvis du er rusavhengig, men kanskje også hvis du er en rekreasjonsbruker, så tror jeg det er vanskelig å bruke mye ressurser på å etterforske den type kriminalitet. Og jeg synes det er bra. Men problemet er fortsatt at det er mange straffereaksjoner fra samfunnet som er uforholdsmessige, som ikke det er slutt på enda. Det hadde vi fått slutt på om vi hadde fått en ekte rusreform og fått et flertall for det i Stortinget. Eksempler på ting kan være at man fratar unge folk sertifikatet hvis de blir tatt for å røyke hasj. Vi vet at det kan være veldig alvorlig for unge. Vi vet folk som har tatt livet sitt fordi at politiet har tatt dem for å røyke hasj. Og det er så tragisk fordi at man vet nok om virkningene fra hasj til at det ikke er nødvendig å frata folk sertifikatet hvis de har røykt hasj 4 ganger i sitt liv. Men sånn har det vært praktisert til nå. Det er andre straffereaksjoner også fra samfunnet overfor rusbrukere som vi må kvitte oss med i juridisk forstand, og også holdningsmessig. Og det er mye bra som skjer, og jeg tror dette feltet her, De Grønne kommer til å kjøre på, kreve rusreform videre, få med oss overtale Arbeiderpartiet, særlig, som jeg mener bør være på lag med de aller mest sårbare i samfunnet, sånn at vi sikrer et flertall for en ekte rusreform. For det er bare på den måten vi kan gi rusbrukere et bedre liv, hvor de altså får hjelp, og ikke hele tiden trues med ulike former for straff, fordi at de har en avhengighet eller en livsstil som gjør at de velger å ruse seg. Så
Så det er i hvert fall mitt løfte. Vi kommer til å jobbe med dette både på Stortinget, men også i den nasjonale valgkampen, hvor vi kommer til å gå inn for lokale rusreformer. Fordi at vi trenger å ta vare på en veldig, veldig sårbar gruppe i samfunnet som allerede har lidd i mange år, og som fortjener en bedre behandling fra storsamfunnet. Så takk for oppmerksomheten, alle sammen. Hei. Jeg heter Marte Rostvåg Ultveitmo, og jeg sitter i bystyret i Kristiansand for MDG. Først vil jeg si velkommen til Sørlandet for alle som har reist hit. Vi har hatt veldig tørt og varmt i sommer, så vi er veldig glad for regn. Og så vil jeg si takk til Herman, som holdt den fineste talen jeg har hørt noen gang i hele mitt liv om Manneid. Det var veldig nydelig. Er det noen her som har vært på sånn strandryddeaksjon? Ikke sant? Mange. Er det noen her som har prøvd å redde en bit av strandlinja fra å bli sprengt og utbygd og ødelagt? Det er det også noen som har gjort. Vi i Kristiansand MDG har begynt å snakke om at vi er skikkelig lei av å hele tiden måtte forsvare havet mot nye trusler og nye ødeleggelser. Så vi har begynt å snakke om, hva skjer hvis vi kan snu hele havdebatten opp ned, og så si, ok, hvem synes det burde være mer torsk i havet? Noen her? Ikke sant? Hvem synes det burde være flere krabber og mer hummer? Kan vi ikke heve ambisjonene og snakke om hva skal vi gjøre for å få et renere og friskere hav? Det er innganger som blant annet med oss og Jan Kristian, som står der, og noen til i kommunevalgprogramkomiteen i Kristiansand har begynt å jobbe med. Hvordan skal vi få fram at vår politikk handler ikke bare om å stoppe stadig nye ødeleggelser, bit for bit, stadig større utslipp, stadig kjipe ting, og stadig nye, liksom den der strie strømmen av plastikk og kjemikalier som kommer i havet, det er også viktig. Men hvordan klarer vi å komme på offensiven og si, vi vil ha flere, vi vil ha mer fisk, vi vil ha mer tang, vi vil ha et mer liv, og et renere hav, til beste for de som bor i havet, inkludert manneidene, og til beste for oss som bor på land og puster i lufta. Hva kan det bety? Det kan, for eksempel, så kan det bety flere og større hummerreservater. Det første hummerreservatet i Norge, det var vel i Kragerø, ikke så langt herfra. Og det var et sabla styr. Fiskerne bråkte, og lokalbefolkningen bråkte. Men visste dere at når man da oppretter et hummerreservat, hvor det ikke er lov å fiske hummer, da blir det mer hummer, ja, ok, logisk, inne i hummerreservatet. Men det blir også mer hummer utenfor. Sant? Det er ikke lov å fiske hummer i hummerreservatet, men de hummerne som da får lov å krabbe rundt og spise mat og forplante seg og sånn, de produserer så mye yngel at det øker hummerbestanden utenfor verneområdet. Og dermed er alle fornøyd. Dermed er naturvernerne fornøyd som kan peke på at her blir det flere hummer. Men fiskerne er også fornøyd. Det blir flere fangster, det blir færre tomme teiner i områdene utenfor hvor det er lov å fiske hummer. Et annet eksempel, gytebekkene. Hvis vi klarer å ta vare på gytebekkene, hvis vi klarer å tenke at gytebekker ikke bare er noe sånn vann som er i veien, uff, her skulle vi bygge en vei, og her skulle vi hatt et byggefelt. Hvis vi klarer å tenke at gytebekkene er en del av forutsetninger for et rent hav, og for lykkelige øretter. Hvis vi klarer å samarbeide om det, kommune og skoler og lag og foreninger, så kan vi få enda mer sjørett i havet og i bekkene. Og jeg vil også, og et tredje eksempel kan være at de områdene som faktisk er vernet må få et mye mer reelt vern. Rett her ute så ligger det en marin nasjonalpark som heter Ra nasjonalpark. Og der er det fortsatt lov å tråle. Altså, hallo.
Det er ganske mye som gjenstår å gjøre på havvernet. Men vi går inn i dette arbeidet med utgangspunktet at vi vil ha mer liv i havet. Og da, folkens, da er det jo ganske opplagt. Da kan ikke heller den store oppdrettsbransjen fortsette å ture på sånn som de har gjort. Altså, da endrer vi debatten og spillereglene om hvordan vi skal ta vare på livet i havet og få mer torsk, og mer skalldyr, og mer mat, og flere manneid, og mer liv til glede for oss alle sammen. Dette arbeidet er bare i starten, og jeg håper flere vil være med på å finne ut både hva kommunene skal gjøre, og hva de skal gjøre inne på Stortinget, for at vi skal jobbe for havet fremover sammen. Og nå er det slutt på regnet. Nå håper jeg plantene har fått det de trengte, og så håper jeg dere får en fin dag videre i Arendal, og at dere vil være med på videre grønt arbeid der dere bor. Tusen takk alle sammen.